spurte, er det riktig? Som ikke fryktet Gud, og ikke tok hensyn til noen mennesker. Og de hadde blitt pisket. Navn er Joel André Nilsen. Velkommen til Bibel-TV. Velkommen til Bibel-TV. I dag skal vi lese Paulus første brev til Tessalonikerne. Og det er trolig det eldste skriftet vi har i det nye testamentet, altså det som, som vi har bevart, som er skrevet nærmest i tid fra Jesus levde og døde og stod opp igjen. Og dette brevet er skrevet for å veilede de kristne i Tessalonika, eller i Thessaloniki, som det nå heter, i Hellas. Og Paulus kom dit og forkynte budskapet om at Jesus var død og oppstanden i synagogen, og mange ble kristne og tok imot det. Men samtidig ble det veldig uro og oppstyr i Thessalonika, og de måtte rømme, han og Silas måtte rømme i all hast. Så sender Paulus Timoteus tilbake til Thessalonika for å høre hvordan det står til. Og Timoteus kommer tilbake med gode nyheter, men også om at de har hatt kraftig forfølgelse, og at det også er litt uro i menigheten. Og derfor skriver altså Paulus dette brevet som han sender tidlig. Så før vi leser, så ber vi. Kjære Jesus, takk for din godhet. Takk for at du er stor. Og nå ber vi, Herre, om tilgivelse for det vi har gjort galt i tanker, ord og gjerninger. Og vi ber, Herre, om at du renser oss og gjør oss rene, sånn som det står i ordet ditt. Så velger vi også å tilgi de som har sår. Alt som er påført av andre mennesker. Så ber vi, Herre, når vi leser ordet ditt, om at du viser deg for oss og snakker til oss sånn som du selv ønsker. I Jesu navn. Amen. Takk, Herre. Da er vi klare og til å lese 1. Thessalonikerbrev, og har du en bibel, så finn den gjerne fram og les med. Fra første kapittel leser vi. Paulus, Silvanus og Timoteus hilser menigheten i Thessalonika. I Gud, vår Far, og Herren Jesus Kristus, nåde og fred være med dere. Vi takker alltid Gud for dere, alle, når vi husker på dere i våre bønner. For vår Gud og Fars ansikt husker vi stadig på hvordan dere er virksomme i tro, arbeider i kjærlighet og holder ut i håpet til vår Herre Jesus Kristus. Dere er elsket av Gud, søsken, og vi vet at dere er utvalgt. For da vårt evangelium kom til dere, skjedde det ikke bare med ord, men også med kraft, ved den hellige ånd og med full overbevisning. Dere vet selv hva vi gjorde hos dere. Vi tenkte bare på dere. Og dere fulgte vårt og Herrens eget eksempel, da dere under hard motgang tok imot ordet med den glede som den hellige ånd gir. Slik ble det et forbilde for alle de troende i Makedonia og Akaia. For fra dere har Herrens ord fått lyde vidt utover, ikke bare i Makedonia og Akaia, men alle steder har de hørt om deres tro på Gud, så vi ikke behøver å si noe. De forteller selv hvordan vi ble mottatt hos dere, og hvordan dere vendte om til Gud fra avgudene for å tjene den levende og sanne Gud, og vendte på hans sønn fra himmelen, han som Gud reiste opp fra de døde, Jesus som redder oss fra vreden som kommer.
Og da har vi kommet til kapittel 2 i 1. Tessalonikerbrev. Dere vet selv, søsken, at dere ikke tok imot oss forgjeves. Enda vi tidligere, som dere vet, var blitt plaget og mishandlet i Filippi. Ga vår Gud oss frimodighet til å tale sitt evangelium til dere tross sterk motstand. For det ligger ikke villfarelse eller urene motiver bak vår forkynnelse. Vi farer heller ikke med svik, nei, selv Gud har prøvet oss og betrodd oss evangeliet. Derfor taler vi som vi gjør, ikke for å gjøre mennesker tilfreds, men Gud, han som prøver våre hjerter. Vi opptrådte aldri med smigrende ord, det vet dere. Heller ikke med baktanker om egen vinning. Gud er vårt vitne. Vi søkte heller ikke ære hos mennesker, hverken hos dere eller andre. Selv om vi kunne ha brukt vår myndighet som Kristi apostler. Isteden var vi som spedbarn blant dere. Som når en amme steller sine egne barn. Slik var vi blitt inderlig glad i dere, og ville gjerne gi dere ikke bare Guds evangelium, men også vårt eget liv. Så høyt elsket vi dere. For dere husker, søsken, hvordan vi strevde og slet. Vi forkynte Guds evangelium for dere samtidig som vi arbeidet natt og dag, for å ikke være til byrde for noen av dere. Dere og Gud selv er vitne på hvordan vi levde hellig, rettskaffent og uklanderlig blant de troende. Dere vet også at vi var mot hver enkelt av dere som en far er mot sine barn. Vi formante, oppmuntret og ba dere inderlig om å føre et liv verdig for Gud, han som kaller dere til sitt rike og sin herlighet. Derfor takker vi stadig Gud, for da dere fikk overlevert det Guds ord som vi forkynte for dere, tok dere imot det. Ikke som menneskeord, men som det Guds ord det i sannhet er. Og dette ordet er virksomt i dere, dere som tror. For dere søsken har fulgt eksempelet fra Guds menigheter i Judea, de som er i Kristus Jesus. Dere har måttet tåle det samme fra egne landsmenn som de har måttet tåle fra jødene. De som drepte Herren Jesus og profetene, og som forfulgte oss. De er ikke til glede for Gud og står alle mennesker imot, for de hindrer oss i å tale til hedningene slik at de kan bli frelst, og slik fyller de opp med synd på synd. Men vreden har til sist nådd dem. For en kort tid ble vi skilt fra dere, søsken, som barn fra sine foreldre. Dere var ute av øye, men ikke av sinn. Men vi lengtet etter dere og håpet inderlig å kunne se dere ansikt til ansikt. Derfor ville vi besøke dere, og jeg, Paulus, forsøkte både én og to ganger, men Satan hindret oss. For hvem er vel vårt håp, vår glede og vår seierskrans, om ikke dere? Når vår Herre Jesus kommer og vi står for hans ansikt, ja, dere er vår ære og vår glede. Vi leser videre i kapittel 3. Da vi ikke lenger holdt dette ut, bestemte vi oss for å bli alene igjen i Aten, og sendte Timoteus til dere, vår bror og Guds medarbeider i tjenesten for Kristus, Kristi evangelium. Han skulle styrke dere i troen og oppmuntre dere,
så ingen skulle vakle under denne motgangen, for dere vet jo selv at dette er lagt på oss. Da vi var hos dere, sa vi dere på forhånd at vi skulle møte motgang. Slik gikk det også, som dere vet. Og fordi jeg ikke holdt ut og ventet lenger, sendte jeg ham til dere. Jeg måtte få vite hvordan det sto til med troen deres, om fristeren hadde klart å friste dere, slik at vårt arbeid hadde vært forgjeves. Men nå er Timoteus nettopp kommet tilbake fra dere med godt nytt om deres tro og kjærlighet. Han forteller at dere stadig husker på oss med glede og lengter etter å se oss, akkurat som vi lengter etter dere. Og slik, søsken, har deres tro gitt oss trøst i vår uro for dere midt i all vår motgang og nød. Nå lever vi, siden dere står fast i Herren. Hvordan kan vi da takke Gud nok for dere, for all den glede som fyller oss for Guds ansikt på grunn av dere? Natt og dag ber vi inntrengende om å få se dere igjen, ansikt til ansikt, og utfylle det som ennå mangler i deres tro. Må Gud selv, vår Far og vår Herre Jesus, føre oss til dere. Og må Herren la kjærligheten dere har til hverandre og til alle mennesker få vokse seg rik og stor, slik som vår kjærlighet til dere. Slik skal han styrke hjertene deres, så dere står uklanderlige og hellige for vår Gud og Far, når vår Herre Jesus kommer med alle sine hellige. Amen. Kapittel 4 lyder: For øvrig, søsken, ber og oppfordrer vi dere i Herren Jesus. Dere har mottatt og lært av oss hvordan dere bør leve og være til glede for Gud, og slik lever dere allerede. Men dere må gjøre enda større fremskritt i dette. Dere vet jo hvilke påbud vi ga dere fra Herren Jesus. For dette er Guds vilje, at dere skal være hellige, så dere holder dere borte fra hor. Hver av dere skal vite å vinne seg sin egen kone i hellighet og ære, ikke i sanselig begjær som hedningene. De kjenner jo ikke Gud. Ingen må krenke eller utnytte sin bror på noen måte. Herren straffer alt slikt. Det har vi tidligere sagt dere klart og tydelig. For Gud kalte oss ikke til urenhet, men til et hellig liv. Den som avviser dette, avviser derfor ikke et menneske. Han avviser Gud, som gir dere sin hellige ånd. Om søskenkjærligheten trenger vi ikke skrive til dere, for dere har selv lært av Gud og elsker hverandre, og dere viser denne kjærligheten mot alle våre søsken i hele Makedonia. Likefullt oppfordrer vi dere, søsken, til å gjøre enda større fremskritt. Dere skal sette deres ære i å føre et stillferdig liv, passe deres egne plikter og arbeide med hendene slik vi har pålagt dere. Da kan dere gå fram slik det sømmer seg, overfor dem som står utenfor og trenger ikke å be noen om hjelp. Vi vil at dere skal vite, søsken, hva som skjer med dem som har sovnet inn. Dere skal jo ikke sørge som de andre. De er jo uten håp. For om Jesus døde og sto opp, og det tror vi, så skal Gud også ved Jesus føre dem som er sovnet inn sammen med ham. Dette sier vi med et ord fra Herren, vi som fremdeles lever og blir igjen, her helt til Herren kommer, skal slett ikke komme før dem som er sovnet inn. For når befalingen lyder, når erkeengelen roper, og Guds basun høres, da skal Herren selv stige ned fra himmelen
og de døde i Kristus skal stå opp først. Deretter skal vi som er igjen og ennå lever bli rykket bort med dem i skyene for å møte Herren i luften. Og så skal vi være sammen med Herren for alltid. Trøst og sett mot i hverandre med disse ordene. Kapittel 5. Men om tider og tidspunkt trenger vi ikke skrive til dere, søsken, for dere vet godt at Herrens dag kommer som en tyv om natten. Når de sier fred og ingen fare, da kommer plutselig undergangen over dem brått, som riene over en kvinne som skal føde. Og de kan ikke slippe unna. Men dere, søsken, er ikke i mørket, så dagen skulle komme uventet på dere som en tyv. For dere er alle lysets barn og dagens barn. Vi hører ikke natten eller mørket til. Så la oss ikke sove som de andre, men være våkne og edru. For de som sover, sover om natten, og de som drikker seg fulle, gjør det om natten. Men vi som hører dagen til, skal være edrue, kledd med tro og kjærlighet som brynje, og med håpet om frelse som hjelm. For Gud har ikke bestemt oss til vrede, men til å vinne frelse ved vår Herre Jesus Kristus. Han døde for oss for at vi skal leve sammen med ham, enten vi våker eller sover. Derfor må dere oppmuntre og oppbygge hverandre, som dere også gjør. Vi ber dere, søsken, vis respekt for den som sliter og arbeider blant dere, de som er deres foresatte i Herren, og som rettleder dere. Dere skal vise dem den største kjærlighet og respekt, på grunn av den gjerningen de gjør. Lev i fred med hverandre. Vi oppfordrer dere, søsken, vis til rette dem som ikke holder orden på livet sitt. Sett mot i de motløse, ta dere av de svake, og vær overbærende mot alle. La ingen gjengjelde ondt med ondt, men strev alltid etter å være gode mot hverandre, ja, mot alle. Vær alltid glade, be uavbrutt, takk Gud under alle forhold. For dette er Guds vilje med dere i Kristus Jesus. Slukk ikke ånden, forakt ikke profetord, men prøv alt og hold fast på det gode. Hold dere borte fra ondskap av alle slag. Må han, fredens Gud, hellige dere helt igjennom, og må deres ånd, sjel og kropp bli bevart uskadet, så dere ikke kan klandres for noe, når vår Herre Jesus Kristus kommer. Trofast er han som kaller dere til dette. Han skal også fullføre det. Be for oss, søsken. Hils alle våre søsken med et hellig kyss. For Herrens skyld pålegger jeg dere å lese opp dette brevet for dem alle. Vår Herre Jesu Kristi nåde være med dere. Og da har vi lest Paulus første brev til Tessalonika. Og da skal vi se litt på bønnekalenderen, hva det står der. Og når vi kikker på den i dag, så ser vi det at det er ingen blå eller andre farger. Så det er ingen spesielle ledermøter nasjonalt eller regionalt i kirken. Men det er rød merke på datoen, og det betyr at regjeringen har møte i dag. Og da ber vi for det, og vi ber for de langsiktige bønneemnene. Så hvis du er inne på hjemmesiden vår, kirken.be, så ser du på venstre side, så ser du de langsiktige bønneemnene.
om kirkeforliket, om tilsetting av kirkerådsdirektør, det er åremålsstilling, og arbeidet med ny kirkeordning og ny salmebok. Vi kan også be for valg av nytt kirkeråd som skal skje etter påske på kirkemøtet i år. La oss be. Herre Jesus, takk for denne dagen. Takk for din godhet. Og nå ber vi, Herre, for det som vi har skrevet opp. Vi ber for lederne i samfunnet vårt. Vi ber for regjering og storting. Vi ber, Herre, om at de må få lov å se deg sånn som du er. Og vi ber at de må se at det er godt å søke deg, søke ditt ord, og at det fører til velsignelse og lyde ditt ord. Herre, nå ber vi for alle avgjørelser vi tar i dag, at det må være i tråd med din vilje og til ditt behag. Vi må med Jesu navn. Kjære Gud, så ber vi deg for alle menighetsrådene som nå er i gang med innføring av ny gudstjenestereform. Kjære Gud, vi ber deg om at du er med og hjelper menighetene til å legge til rette for noe som er både stedegent og som formidler ditt rike. Vi kan komme sammen for ditt ansikt, slik reformen har fått navn av. Når vi går i gudstjeneste til deg, at vi møter deg i fellesskap. Så ber vi om Jesu navn. Så ber vi Jesus for tilsetting av ny kirkerådsdirektør. Herre, vi ber at den du ønsker skal være i den stillingen, kommer i den stillingen. Det ber vi om i Jesu navn. Og vi ber også om valg av nytt kirkeråd i april. Vi ber om din velsignelse over det. Vi ber at den riktige kommer i posisjon der, alt etter nådegaver og kall. Og vi ber at det blir sånn som du ønsker, Gud. Vi ber også for arbeidet med kirkeforliket og lovendringene ut ifra det. Vi ber om at de lovendringene blir på en sånn måte at det gagner ditt rike, at ditt rike påskynder at din kjærlighet og ditt rike vokser i vårt land. Og vi ber også at vi får en god og fleksibel ny kirkeordning og en god salmebok som kan føre oss hjem til deg. Det ber vi om i Jesu navn. Så ber vi også for naboene våre og familien vår. Ber at, og oss selv ber vi for at vi må få vokse åndelig i dag. Og komme nærmere deg. Og at vi må få lov å gå i og leve i gavene våre. Og at vi får være der som du ønsker vi skal være. Vi takker deg i dag for livet. La oss be Fader vår sammen. Fader vår, du som er i himmelen. La ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Og da sier vi takk for i dag, og gå i fred og tjen Herren med deg.